Ja, det er jo en litt uvanlig kombinasjon, skjønt ikke helt. Det var på yttersiden for mange år siden. Det var den gangen man ikke hadde vei. Man var avhengig av båt. Og så var det en av en venneskare på 4-5 som da hadde forlatt denne verden og skulle begraves. Og de måtte da føre båra med båt. Og de gjenlevende var naturligvis med, og så hadde de gjennom mange år hatt en tradisjon at på slike turer om sommeren så hadde de med ei flaske akevitt. Om vinteren var det kaldere, da måtte de ha to, for da var han så sniken, sa han. Så tok de seg da en støyt underveis, og, men de sparte alltid litt til selve handlingen var over på kirkegården. Og da det var fullført der, så gikk de bak likhuset, og så sto de der. Og så, det var han Klaus som da var begraven. Så var de bakom likhuset og tok seg en knert da, som en sånn minnetår. Ja. Så syntes kona til en av disse her at dette her var litt for galt. Og så kom hun bort og så sier hun, skjemmes du ikke, Rasmus, å stå her og drikke deg snytt i begravelsen hans Klaus? Nei, det gjør jeg visst ikke, sa han, for hvordan Klaus har vært i min begravelse, han har vært full for lenge siden.